Så la oss nå se da på denne teksten her, hvor da Trosso beskriver denne forfallshistorien da fra naturtilstanden og over i samfunnstilstanden. Ikke sant? Dere husker at Hobbes tar utgangspunkt i en sånn naturtilstand som er en slags alles krig mot alle. Det er et veldig mørkt menneskesyn, ikke sant? Hvor da enhver er seg selv nærmest og bare forsøker da å holde liv i seg og sitt. Og da er det for så vidt ingenting som ikke er tillatt for å oppnå det målet. Det er ingen begrensninger på hva man kan gjøre for å opprettholde sitt liv og fremme sine egne interesser i naturtilstand. Det er en lovløs tilstand, det er et kaos, et anarki. Men samtidig kan det jo ses på da som en samfunnstilstand som på en måte har brutt sammen. Det er kanskje beskrivelsen av en sånn type samfunnstilstand som Hobbes selv opplevde da i 1640-årene, da det var borgerkrig i England da. Men uansett, det som han da fremstiller som naturtilstanden er altså svært ulikt det som da Rousseau fremstiller som naturtilstand. Altså en helt annen type menneske som stiger frem i naturtilstanden hos Rousseau enn det der hos Hobbes da. Dermed altså et helt annet menneskesyn, kan vi også si, et helt annet syn på hva mennesket egentlig er. Ikke sant? Det er det det handler om her, hva er mennesket egentlig, sånn fra naturens hånd. Så kan man tenke seg at det legger seg diverse lag opp på menneskenaturen gjennom sivilisasjonen da, og som gjør at vår natur nærmest viskes ut, i alle fall blir nesten utilgjengelig, og vi blir en helt annen type vesener enn det vi er fra naturens hånd. Vi blir på en måte slags fremmedgjorte vesener fra vår egen natur da. Det er det Rousseau beskriver her. Og det er altså, som sagt, et helt annet bilde av menneskenaturen på sett og vis, og menneske i naturtilstanden, og noe som har vært viktig for forståelsen av mennesket som ett bud på hva mennesket er, så å si da. Og som for så vidt også vi kan gjenkjenne i dagens diskusjon, tror jeg, i veldig stor grad. Og som da veldig, som sagt, annerledes enn det vi finner hos Hobbes, og det som vi også da finner hos for eksempel Machiavelli, som jo da leses i det første emnet, ikke sant, fra antikken til 1600-tallet. Hvor det snakker om ganske sånt mørkt menneskesyn og ganske sånn kynisk syn på politikk da, og statsstyring. La oss nå se da, la oss gå inn i den teksten her, så tar vi og blar oss gjennom den og kommenterer underveis. Altså dette er jo da, som det står her, a discourse on a subject proposed by the Academy of Dijon. Altså han skrev jo da en annen slik diskurs, eller en sånn liten traktat noen år tidligere, som vi har hatt på pensum litt lenger opp, rett og slett, på pensumlisten. Da møtte vi altså en liten tekst om fremskrittet, eller den bolken som handlet om fremskrittstro, hvor da Rousseau kastet frem sitt første forsøk på å si noe om hva fremskrittet er, eller om det har vært noe fremskritt i hele tatt. Ikke sant? Og det han sier der er jo det at sivilisasjonen har i hvert fall på et moralsk nivå ført oss ut i et uføre da. Ikke sant? Vi har ikke blitt noe bedre mennesker moralsk sett, selv om vi har gjort store fremskritt sånn rent sivilisatorisk på mange måter. Litt mer avansert kultur, så har vi som mennesker på en måte tapt noe da. Han beskriver det kort i den første traktaten der, ikke sant? Som også da er et svar på en sånn prisoppgave som da Académie i Dijon lanserer da, på slutten av 1740-tallet. Men altså noen år senere så lanserer det en ny sånn prisoppgave, rett og slett. Og titlen på den oppgaven her altså da, som står her, What is the origin of inequality among men, and is it authorized by natural law? Hva er opprinnelsen til ulikheten mellom menneskene? Og er dette noe som er legitimt ut fra natural law? Altså, er dette noe som ligger i naturen selv, at det er slik ulikhet mellom menneskene, som jo åpenbart er der i samfunnet på den tiden, og som jo åpenbart er i vårt samfunn, og som vil ha vært i alle samfunn til alle tider antagelig? Større eller mindre ulikhet. Men hva er nå opprinnelsen til denne ulikheten her? Hvorfor har det blitt sånn? Ikke sant? Det er det dette akademiet lurer på. Og det er det også da her Rousseau tar fatt i og forsøker å besvare det spørsmålet der. Her er det for så vidt ikke Rousseau som vinner denne gangen. Han vant jo, ikke sant, denne essay-konkurransen, for å si det sånn, forrige gang, da Académie i Dijon sendte ut en slik prisoppgave. Denne gangen her er det en annen enn som går av med seieren, men den teksten er jo helt glemt. Det er den teksten her til Rousseau som har blitt stående. Den publiserer den i 1755. Ganske sånn hardtslående tekst, som alle Rousseaus tekster. Han tar hardt i, han legger ikke fingeren mellom, og han skriver godt, er en glimrende stilist, og blir jo nettopp derfor mye lest og blir populær, både som forfatter av den type, la oss si, fagtekster, la oss kalle det som dette er, men også da som forfatter av skjønnlitterære tekster. For eksempel romanen Julie, som da kommer noen år senere, som da blir en av de aller, aller mest leste romanene overhovedet på 1700-tallet. Men la oss nå gå videre her da. Dere ser at han dediserer denne teksten til
Republic of Geneva, altså til Genève, som jo var hans hjemby. Og det var en byrepublikk, ikke sant? Det var et republikansk styre der i Genève, altså i dagens Schweiz da. Han vokste opp der etter hvert hos sin onkel, før han da ja, bare stakk av gårde til Frankrike og havnet i Paris. Men likevel, han hadde et ganske sånn nostalgisk forhold til sin barndoms- og ungdomsby da, Genève. Men samtidig så var dette forholdet ikke helt enkelt heller. Det var litt komplisert, og han hadde stadig konflikter med Genève og myndighetene i Genève. Men likevel så forsøkte han stadig vekk å på en måte fremstille Genève som et slags idealsamfunn. Og her sånn dedikerer han da denne teksten da, den traktaten. Dediserer heter det kanskje på norsk. Dediserer den da til Genève, rett og slett. Og her er det veldig mye smiger da, ikke sant, som det står her i begynnelsen. I engelsk oversettelse, most honorable, magnificent, sovereign lords, og så videre her. Smiger en omtale av Genève, og de som da styrer i Genève. Der er det sånn republikk. Et styresett som da, om det ikke er et folkestyre i egentlig forstand, ikke demokrati i egentlig forstand, så er det i hvert fall Genève som da også nok Rousseau har tatt som utgangspunkt, og han skriver da boken om samfunnspakten noen år senere da. Ok, la oss gå inn i dette her. Se på det som jeg har gula ut, noen ting som jeg har strøket over, det som ikke er en del av det vi skal lese. Men så har jeg, altså når vi kommer ned til selve forordet, så har vi for så vidt ikke, her har jeg ikke brukt gult, men altså her har jeg brukt en slags blåfarge, turkis. Dette er altså et forord hvor han da på en måte skisserer noen hovedpunkter i det som kommer etter hvert. Han skisserer etter sett noen hovedpunkter i denne traktaten. Som står her, the human soul altered in society by a thousand causes perpetually recurring has, so to speak, changed in appearance so as to be hardly recognizable instead of a being acting constantly from fixed and invariable principles instead of that celestial and majestic simplicity impressed on it by its divine author we find in it only the frightful contrast of passion mistaking itself for reason and understanding grown delirious. Ikke sant? Menneskesjelen har blitt fullstendig korrumpert, blitt fullstendig ødelagt gjennom sivilisasjonen. Ikke sant? Det er det han her skriver. Og dette er jo ganske sånn radikalt. Dette bryter jo over tvert med den fremskrittstanken som nå hadde for alvor begynt å gjøre seg gjeldende da, ikke sant, i opplysningstiden. Så på en måte sprenger den fremskrittsideologien innenfra i opplysningstiden. Han er jo selv assosiert med disse opplysningstenkerne, med Voltaire og kompani, og Diderot, ikke minst. Men de tar jo veldig sterk avstand fra denne delen av Rousseau-forfatterskap, hvor han til de grader kritiserer troen på fremskrittet. Så dette er en forfallshistorie, helt klart. Men samtidig altså, så kommer han tilbake til tematikken av denne boken om samfunnspakten, hvor han forsøker å skissere en type samfunnstilstand, en måte å organisere samfunnet politisk på, som skal gjøre at faktisk man da kan klare å ro seg ut av dette uføret da, som sivilisasjonen har brakt menneskene inn i. Altså en knallhard åpning her. Sivilisasjonen er en ulykke for mennesket. Den har ødelagt menneskesjelen i hvert fall, selv om vi ytre sett har fått fremskritt på mange nivåer da. Så sier han her da, it is by no means a light undertaking to distinguish properly between what is original and what is artificial in the actual nature of a man, or to form a true idea of a state which no longer exists, perhaps never did exist, and probably never will exist, and of which it is nevertheless necessary to have true ideas in order to form a proper judgment of a present state. Her så innrømmer han jo da at det som han til hvert nå kommer til å beskrive som naturtilstanden, og som andre politiske tenkere, for eksempel Hobbes og Locke, har beskrevet før ham, ikke refererer til noen tilstand som har eksistert. Ikke sant? For det er umulig å skille fra hverandre det som på en måte er opprinnelig, og det som da har kommet til senere, som Rousseau her kaller artificial. Men likevel er det nødvendig å ha noen ideer med seg da. Det noen filosofer ville kalle regulative ideer, som man kan bruke da til å vurdere samfunnet slik det er i dag, ikke sant? In order to form a proper judgment of our present state. Man må ha noe å vurdere dagens tilstand opp mot. Så her sier han jo direkte at hans begrep naturtilstand er en slags konstruksjon av en tilstand som er helt umulig å vite
nøyaktig hvordan var hvis Nabohoda har eksistert. Og dette er motsetning til Hobbes og Locke. De problematiserer jo ikke begrepet naturtilstand på den måten der. I hvert fall ikke eksplisitt. Ikke sant? De skriver om den tilstanden som om den skulle ha eksistert. Og det gjør for så vidt også Rousseau etter hvert. Men i hvert fall han tar et forbehold her i innledningen og sier at dette er først og fremst en slags regulativ idé man må ha for å kunne ha noe å sette opp mot dagens samfunnstilstand. Da. Sånn slags kontrastbegrep, ikke sant? Naturtilstand blir et kontrastbegrep som settes opp mot begrepet om samfunnstilstand. Nå tar han egentlig utgangspunkt i Bibelen på en måte for å beskrive native menneske, for det er vel litt det han er på jakt etter. Bibelen er nok ikke noe sånn veldig viktig referanse for Rousseau. Han nevner det i forbifarten litt lenger nede. Men altså, han lever i en tid hvor det begynner å flyte inn inntrykk fra den nye verden, for å kalle det da. Altså reisebeskrivelser for eksempel har nå begynt å komme på markedet, som ofte da er like mye fiksjoner som det er reelle beskrivelser av det som de som har skrevet disse reisebeskrivelsene faktisk har opplevd. Altså blir det en slags egen sjanger, ikke sant? Hvor man da får et begrep om en annen verden, som til dels også da liksom blandes sammen med tanken om en ideell verden, en idealverden. Og det er det også Rousseau her gjør, ikke sant? Han trekker nok ut en del elementer fra disse reisebeskrivelsene, vil jeg tro. Det er ikke godt å si nøyaktig hva som er hans inspirasjon til denne konstruksjonen av naturtilstand som han her gjennomfører, men jeg vil tro at disse reisebeskrivelsene utgjør en del av grunnlaget i hvert fall, ikke sant? Hvor han da trekker ut et begrep om det som han har ettertid liksom har kalt en edle ville, ikke sant? De opprinnelige, de autentiske menneskene som lever da i en slags uskyldstilstand, ubesmittet av sivilisasjonens synd og elendighet da. Ja, for det er en ganske deduktiv metode han bruker på å finne frem til dette. Altså han tenker seg frem til alt sammen og holder fra ned på en måte. Ja da, han tenker seg på en måte en gitt naturtilstand. Sant? Det er på en måte premisset her. Og så har han samtidig med seg begrepet om en elendig samfunnstilstand, ikke sant? Som han også da beskrev i den første traktaten sin. Og så da på en måte har han noen mellomregninger da. Hvordan kommer vi derfra til dit? Sant? Fra denne uskyldsaktige naturtilstanden til den elendige samfunnstilstanden. Og der er det jo noen sånne mellomregninger som han på en måte gjør helt sånn. Også det helt uten på en måte empirisk belegg da. Så på en måte så kan han godt si det er slags deduktiv tenkning. Kan godt si det da. Ikke noe særlig empiri koblet til dette her da. Utover kanskje de inntrykkene han har tatt inn gjennom disse reisebeskrivelsene. Og det er jo slett ikke alle som vil være enige i hans beskrivelser av at samfunnstilstanden på hans tid er så elendig heller da. Ikke sant? Det er jo hans vurdering av den tilstanden da. Men uansett, Rousseau sin tekst fikk stor virkning i samtiden og også da fått det for ettertid. Også for romantikeren ikke minst, altså på en måte så foregriper Rousseau en del ting i romantikken, og romantikken var jo på sett og vis en slags motreaksjon mot opplysningstiden. Så selv om han var sånn assosiert medlem av opplysningstenkerklubben, for å si det sånn da, i Paris, så er han også en av de som bidrar til å sprenge opplysningstenkning innenfra, legger inn noen sånne tekster med elementer som da peker mer i retning av romantikken, og som også vi har tatt med oss inn i vår egen tid. Så for eksempel nåtidens begrep om urbefolkning, la oss kalle det da, som en slags sånn ubesmittet befolkning som levde i en helt annen type tilstand før da erobrerne kom fra, enten det var herfra eller derfra, ikke sant, og ødela den type uskyldstilstand som urbefolkningen levde i. Så begrepet om urbefolkningen har tatt med seg litt av denne tankegangen, tror jeg, til Rousseau om da skal den edle ville. Det går i hvert fall an å trekke en slags linje der da, tror jeg. Det er mange linjer vi går an å trekke ut fra Rousseau. Ok, la oss gå videre her da. Og så sier Rousseau at det er jo veldig stor forskjell, altså veldig stor uenighet mellom de forfatterne som da har beskjeftiget seg med denne problematikken her da, som har skrevet om naturtilstanden, sånn som Hobbes og Locke og andre, ikke sant? Og det i seg selv gjør at man kanskje her kan tenke litt nytt, at det er behov for å på en måte gå inn på en litt annen måte, og det er jo det Rousseau forsøker å gjøre, ikke sant? Det han sier er at han forkaster alt det som er skrevet for det. Throwing aside, therefore, all those scientific books which teach us only to see men such as they have made themselves, and contemplating the first and most simple operations of the human soul,
I think I can perceive in it two principles prior to reason. Ikke sant, det han gjør her, er for så vidt å altså begynne på nytt, ikke sant, begynne på et slags nullpunkt, fordi han ser at det har jo ikke vært noe konstruktivt, det man har gjort tidligere, når man har skrevet om naturtilstanden. Man har vært helt uenig, og en grunn til å på en måte ta det med seg videre. Her må man begynne på nytt, og forsøke å tenke helt nytt. Og det han da mener å finne frem til, akkurat hvordan han finner frem til det, og grunnlaget for det, det gjør han ikke rede for. Det er på en måte en slags påstand som han kaster frem bare, nemlig at det er to prinsipper i menneskenaturen da, som ligger der, på en måte før fornuften, prior to reason, som mer opprinnelige enn fornuften, ikke sant, som jo den instans til menneske som man gjerne har sagt er det som gjør menneske til menneske. Ikke sant? Menneske er et fornuftig dyr, sa Aristoteles, altså det at vi har fornuft, en tenkeevne, refleksjonsevne, som da manifesterer seg innenfor mange områder, innenfor filosofi, vitenskap og så videre, det er det som gjør oss til mennesker. Men så sier også at nei, det er faktisk noe som er enda mer grunnleggende her. One of them, deeply interesting us in our own welfare preservation, ikke sant? Det er selvopprettholdelsesdriften. Den snakker Hobbes om også, men det er det eneste hos Hobbes det som ligger i naturtilstanden. Ikke sant? Hos Hobbes er det kun den som regjerer selvopprettholdelsesdriften. Det er den som styrer vår liv, den som styrer våre handlinger i naturtilstanden. Men så er det et moment til som kommer inn da, og så er det så. The other exciting and natural repugnance at seeing any other sensible being, and particularly any of our own species, suffer pain or death. Rett og slett medlidenheten kommer inn da, og kompenserer og konkurrerer med denne selvopprettholdelsesdriften da. Og det gjør at naturtilstanden hos Rousseau selvsagt blir noe helt annet enn hos Hobbes da. For hos Hobbes er det ikke snakk om medlidenhet, at vi fra naturen liksom har med oss en slags medlidenhet overfor våre artsfrender, og ikke bare våre artsfrender, skal vi se. Altså, Rousseau inkluderer også dyrene der, faktisk. Så der foregriper han også kanskje noe av samtidens tenkning og debatt, da. Altså en slags foregangsmann for, på sett og vis, langt tilbake for dyrerettigheter, eller noe sånt. Så gjør det da. It is from the agreement and combination which the understanding is in a position to establish between these two principles without it being necessary to introduce that sociability, that all the rules of natural right appear to me to be derived, rules which are reason afterwards obliged to establish on other foundations, when by its successive developments it has been led to suppress nature itself. Altså det han sier her er at dette er to prinsipper som ligger i menneskesjelen, som ikke på en måte er avhengig av det sosiale, og som ligger i hver enkelt av oss, ikke sant? Without its being necessary to introduce that sociability. Det som vi viser etter hvert er at Rousseau mener at mennesket i naturtilstanden egentlig ikke lever i samfunn med andre. Det er mer sånn, skal vi si, streifdyr. Menneskene er mer streifdyr som egentlig ikke har opprettet noen slags fellesskap i egentlig forstand. Det kommer først litt senere uttrykk. Men når man da har kommet så langt at man da har etablert et samfunn og kommet over i samfunnstilstanden, da må liksom fornuften komme inn og forsøke da å establish rules on other foundations. Altså forsøke å få det sosiale til å fungere da, ved hjelp av andre sett av regler, som da man bruker fornuften til å tenke ut, altså konvensjoner, regler, lover og så videre, som da er nødvendig for å få samfunnet til å fungere. Men i naturtilstand så er det ikke nødvendig, der fungerer ting av seg selv der. Fordi vi er ikke bare reinhekla egoister som bare søker etter å oppnå mest mulig fordeler for oss selv og vår egen selvopprettholdelse og så videre. Nei, vi har også denne medfødte medfølelsen, som i veldig stor grad overstyrer dette drivet til selvopprettholdelse da, ikke sant? Og det er på en måte det som gjør at naturtilstand blir helt annerledes hos Rousseau, da, og som gjør at vi også kan si at mennesket for Rousseau fremstår som et vesen med en atskillig mindre mørk natur da, enn det vi finner hos Hobbes. Har en naturlig medfølelse, i hvert fall i naturtilstand, så er man født med en sånn type medfølelse, selv om den da, måtte, gjennom sivilisasjonsprosessen, blir i veldig stor grad mer og mer holdt i sjakk, og blir da skyggelagt av andre typer egenskaper, andre typer karaktertrekk, så å si, som genereres gjennom sivilisasjonsprosessen. Da. Så jeg forstår, det er en vakker tanke, et vakkert syn på menneskeheten her, da. På mange måter så er det jo det. Og ut fra moderne psykologi så kan det vel godt tenkes at det er et visst belegg for å si noe sånt også, vil jeg tro. De som jobber med barn vil kanskje gå god for at det er et eller annet her som Rousseau peker på da, med denne medfølelsen. At det er en nødvendig
del har alltid vært en nødvendig del av det menneskelige for helt at vi kunne leve sammen, så er det noe som har ligget i oss. For at samfunnet fungerer, så er det ikke nødvendig bare med et sett av, skal vi si, lover og regler som gjør at kan holde den onde menneskenaturen i sjakk. Det er nok noe som ligger i vår natur også, vil mange si, som gjør at faktisk ting fungerer uten at man nødvendigvis må lovregulere alt med drakoniske straffer. Da. Og vi har også evne, vet vi, liksom, at vi har jo evne til å måtte gråte over og bli rørt av andres ulykke. Og, altså, vi går ikke på kino, ser på film, ser på serier, hva som helst, leser romaner. Altså, vi kan jo gråte over andres ulykke, vi får medfølelse med karakterene, selv om det ikke er reelle karakterer, selv om det er fiktive karakterer. Også. En refleks av noe som er reelt i det virkelige livet også, da, vil jeg tro. Jeg tror noen også er inne på noe her. Altså. Man skal ikke avskrive medfølelsen som en slags iboende, medfødt egenskap. Men selvfølgelig vil moderne psykologi si at den varierer. At det er personlighetstyper da, som på en måte, er blottet for dette her, altså det man kaller psykopater for eksempel, vil man kanskje kunne si er blottet for medfølelse. Så de er mer sånn, som Hobbes ville sagt, eksisterte i naturtilstanden hans, da, sant? Bare kjøre på med sin egen interesse. Da. Så det er mange interessante ting her hos Rousseau som man kan trekke linn fra da, inn i vår egen tid. Så sier han videre da, «In proceeding thus, we shall not be obliged to make man a philosopher before he is a man. His duties toward others are not dictated to him only by the later lessons of wisdom, and so long as he does not resist the internal impulse of compassion, he will never hurt any other man, nor even any sentient being, except on those lawful occasions on which his own preservation is concerned, and he is obliged to give himself the preference.» Dette er ikke noe som oppstår senere, denne her uviljen mot å skade andre. Det er ikke noe vi måtte lære gjennom sivilisasjonen. Det er ikke noe vi trenger å reflektere oss frem til. Det er ikke noe vi trenger fornuft for å forstå at vi trenger. At det derigjennom måtte, kan tenke oss til å bli bedre mennesker. Nei, tvert imot. Man trenger altså ikke gjøre menneske til en filosof før han eller hun er et menneske. Da. Så man er først menneske, og så etter hvert gjennom sivilisasjonen så kan man begynne å tenke. Gjennom sivilisasjonen så vokser fornuften frem som en instans i mennesket. Mennesket begynner å reflektere over seg selv og andre, men det er ikke bare det gode, tvert imot, sier det så. Det er noe som rett og slett kan føre oss ut i ulykka, og det er det er gjort da, ikke sant, gjennom sivilisasjonsprosessen, som har ført til så mange negative ting. Mennesker fra naturen sånn, altså, har dette med seg, medfølelse da, compassion, pitié, som det heter på fransk da. Som står det, «So long as it does not resist the internal impulse of compassion, you will never hurt any other man.» Ikke sant, det er noe som ligger i mennesket. Ikke det at man liksom har uvillig mot å skade andre mennesker, men også da faktisk andre sentient beings, altså andre følende vesener, altså dyr. Har vi også da motvillige mot å skade. Finnes jo sadister som kan ha glede av å plage katter og hunder og andre dyr, selvfølgelig, og da er man igjen over liksom på sånn moderne psykologiske kategorier. Da. Det er ikke sikkert at alle mennesker har dette her med seg på samme måte, det som da Rousseau kaller pitié, altså compassion, medfølelse. Men selvfølgelig, i noen tilfeller så er det da tillatelig. Hva må man rett og slett bare for å opprettholde sin egen eksistens, altså for ikke rett og slett å bli tatt liv av, så må man jo på en måte stille seg selv i første rekke da. Ikke sant? He's obliged to give himself the preference. Altså når du går på liv og helseløs, rett og slett. Men det er sjelden det gjør det i naturtilstanden, for det er, altså mennesket er utgangspunkt ganske sånn fredshjelt vesen, så dette med voldelige konflikter er egentlig noe som først blir aktuelt litt senere i løpet av menneskets utviklingshistorie. Som står her, «It appears in fact that if I'm bound to do no injury to my fellow creatures, this is less because they are rational than because they are sentient beings. And this quality being common both to men and beasts ought to entitle the latter at least to the privilege of not being wantonly ill-treated by the former.» Altså enda mer om, skal vi si, dyrs rettigheter, skal vi si det sånn. Fordi vi har til felles med dyr, er jo da at du rett og slett er følende vesener. Det er det Rousseau kommer tilbake til stadigvæk, også litt lenger ned i teksten her, at fra naturens hånd så er vi ikke først og fremst fornuftige vesener. Altså det er ikke det som gjør oss til mennesker, at vi liksom har denne her bejublede fornuften. Nei, vi er følende vesener, og sånn sett så er vi på samme linje som dyrene, altså vi har et slags fellesskap med alt følende liv, og ikke minst da dyr. Det gjør at vi må unngå at dyr påføres lidelse. Og vi kan også da rett og slett opprøres av at dyr påføres lidelse. Det ser vi ikke minst i dagens dyrevernbevegelse. Det er mange som blir opprørt over at ja, de mener dyr ikke blir behandlet på en måte som
som de fortjener da. Sånn, så ligger mange ting hos Rousseau her som vi kan gjenkjenne i vår egen tid, rett og slett. Det var forordet, ikke sant? Og så kommer da selve traktaten, selve hovedteksten her da. Og det er jo ulikhet her, ikke sant, som er spørsmålet. Hva er det som er opprinnelsen til ulikheten, ikke sant, mellom mennesker? Likhet og frihet er jo to begreper man er opptatt av i opplysningstiden. Og rent politisk så har begge begrepene vært veldig viktige, og det er jo med oss i dag også. Vi diskuterer ulikhet, vi diskuterer frihet. Mulig og ønskelig å oppnå likhet, hva nå det måtte være. Ja, hva skal den likheten bestå i? Skal det være snakk om like muligheter, eller skal det være resultatlikhet? Det vil kanskje da gå på bekostning av frihet, hvis man skal sette inn veldig harde virkemidler for å oppnå mest mulig resultatlikhet. Ikke sant? Så frihet og likhet er av og til litt sånn motsetninger da, i den politiske debatten. Tradisjonelt har man liksom plassert dette med likhet på venstresiden og frihet på høyresiden på dette vis, men det er veldig, veldig forenkling altså. Og frihet kan være så mangt, og det kan så likhet være. Det er i hvert fall to sentrale begreper innenfor politisk teori og diskusjon da. Men her er det altså ulikhet som på en måte er eksplisitt utgangspunktet, men Rousseau snakker jo også mange steder om frihet da. Det er to typer av ulikhet, sier Rousseau. Blant menneskene, I conceive that there are two kinds of inequality among the human species. One which is called natural or physical, because it is established by nature, and consists in a difference of age, health, bodily strength, and the qualities of the mind or of the soul. Ikke sant? Vi er alle født litt forskjellig da. Da har vi sagt at vi alle har litt sånn ulik genetisk utrustning da, ikke sant? Man er litt sånn mer eller mindre heldig med sitt DNA, for å si det sånn. Og det gjør at det blir litt ulike, og det er også da noe man ikke kan gjøre noe med egentlig. And another, which may be called moral or political inequality, because it depends on a kind of convention and is established or at least authorized by the consent of man. Sant? Og det er det som er hans tema her da. Sant? Det er den som kan variere, det er den som da kan eskalere til de grader som han mener den har gjort da. Man har kommet ut i en form for samfunn hvor ulikheten er så stor at det ikke er forsvarlig på noen som helst måter. Denne type ulikhet consists of the different privileges which some may enjoy to the prejudices of others, such as that of being more rich, more honored, more powerful, or even in position to exact obedience. Veldig store ulikheter på hans tid i samfunnet, og det er det jo fortsatt, kjenner vi godt til. Så det er dette som hans tema da, hvorfor er det blitt sånn? Og det er dette man også da eventuelt kan gjøre noe med, ikke sant? For dette er jo ikke noe som er gitt fra naturen sånn. Så dette går det an å gjøre noe med. Og det er det han da forsøker å komme tilbake til i hvert fall i denne boken om samfunnspakten og noe senere. Altså hvordan man kan gjøre noe med samfunnet sånn at ikke ulikheten blir så stor. At man samtidig da på en måte også får faktisk en større frihet. Altså at det er både frihet og likhet er noe man vinner gjennom den type samfunnsformasjon som han forsøker å beskrive da noen år senere, som sagt, i boken om samfunnspakten. Hobbes og Locke, de forsøker liksom å gå tilbake til naturtilstanden og finne da the foundations of society, men det er ingen som egentlig har kommet dit da. Not one of them has got there. Som han sier, every one of them, in short, constantly dwelling on wants, ability, oppression, desires and pride, has transferred to the state of nature ideas which were acquired in society. Det er det vi ser så tydelig hos Hobbes blant annet da, mener Rousseau, at hans naturtilstand er bare en projeksjon av den elendige samfunnstilstanden som han selv, ikke sant, kjente fra sin egen tid, ikke minst da fra den engelske borgerkrigen da. So that in speaking of the savage, they describe the social man. Sant? Så når da han beskriver menneskenaturtilstanden, som da fremstår som en ganske sånn kaotisk og anarkistisk tilstand med alles krig mot alle, da beskriver han egentlig bare social man, han beskriver egentlig bare samfunnstilstanden. It has not even entered into the heads of most of our writers to doubt whether the state of nature ever existed. Så da kommer han tilbake til det han skrev innledningsvis da. Hobbes og Locke og så videre har jo heller ikke, i hvert fall eksplisitt, skrevet noe om hva slags eksistensmodus naturtilstanden eventuelt måtte ha. Ikke sant? For oss også er det jo en slags nyttig tankekonstruksjon bare. Men likevel da må vi forutsette basert på, skal vi si, noen observasjoner av det menneskelige da. Så det han sier her da, let us begin by laying facts aside as I do not affect the question. Ikke sant? Så her sier han selv igjen da eksplisitt at det her er det ikke en faktisk tilstand som han forsøker å innfange i denne beskrivelsen. The investigations we may enter into in treating this subject must not be considered as historical truths, but only as mere conditional and hypothetical reasonings, rather calculated to explain the nature of things than to ascertain their actual origin. Just like the hypotheses which our physicists
daily form respecting the formation of the world. Sant? Her sammenligner han seg litt med den type altså, hypotetisk deduktive tenkningen som da hadde begynt å gjøre seg gjeldende innenfor naturforskningen og siden renessansen. Man rett og slett da måtte jobbe i den virkelige verden, likevel tenkte vekk noen ting, for eksempel kunne tenke vekk friksjon, kunne tenke vekk luftmotstand, og så kan man da liksom gjennom det frem til en sånn slags tingenes naturtilstand, og det det vi må forutsette at Rousseau også her tenker at han gjør da, forsøker å skrelle vekk noen lag med kultur, med historie og så videre, og se hva han blir stående igjen med da, en slags tankeeksperiment da, en slags eksperimentell form for tenkning inn i den politiske teorien her. Men selvfølgelig har jo ikke da Rousseau noen muligheter til å teste ut sin hypotese på samme måte som hadde naturforskningen. Sånn at det kunne man jo anrette eksperimentsituasjoner som gjorde at man kunne faktisk få testet ut disse hypotesene sine da, og få sannsynliggjort eller falsifisert disse hypotesene. Så sånn sett så blir det jo litt mer hengende i luften da, selvfølgelig, disse påstandene til Rousseau om naturtilstanden. Men likevel så har det jo hatt en kraftig virkningshistorie, absolutt. Da går vi litt lenger ned her. Hvor han da går rett på sak og sier at det, mesteparten av det som da er our ills, altså det som vi da sliter med i dag, er our own making. Sånn, det er vår egen skyld at vi havnet i den tilstanden vi har. We might have avoided them nearly all by adhering to that simple, uniform and solitary manner of life which nature prescribed. Altså, når han sier at det er på en måte vår egen skyld, our own making, så er det ikke sånn at det er noe vi har villet, det er ikke noe vi bevisst på en måte har villet å gå inn i den type tilstand som vi har havnet inn i nå da. Det er noe som på en måte litt sånn tilfeldig har oppstått gjennom historien, litt sånn tilfeldige begivenheter gjennom menneskehetens historie som har gjort at det har søkt sammen og dannet samfunn og dermed forlatt den naturtilstanden hvor vi da, som han skriver der, levde i en slags solitary manner, litt sånn omstreifende individer da, som egentlig ikke hadde noe sosialt fellesskap egentlig forstand. If she designed, also if nature designed man to be healthy, I venture to declare that the state of reflection is a state contrary to nature, and that a thinking man is a depraved animal. Det er ganske sterke ord. Igjen, dette her, han går eksplisitt mange ganger ut mot det at mennesket liksom, først og fremst har karakterisert ved å være et fornuftig vesen. Nei, det å kunne reflektere, det å kunne bruke sin fornuft, it's a state contrary to nature, og tenkende menneske er på en måte et depraved animal, et slags fallent dyr, kan vi godt si da, for å bruke litt sånn biblisk språk her. Vi har falt fra en tilstand i Rousseaus versjon av Edens hage, da, så å si. Så det er noe bibelsk, klart noen bibelske bilder som synger i bakgrunnen her, da. Sånn, kunnskapens tre som Adam og Eva spiste av, hvor de da på en måte fikk evnen til dette på å reflektere og tenke, også da fjer over seg selv. Det er noe lignende vi ser her hos Rousseau, altså denne evnen til å reflektere som på en måte henger sammen med vår fornuft, da, på en måte noe som har oppstått og ført oss ut i en elendighet, altså det er på en måte syndefallet rett og slett, han her setter på, det er det han her beskriver, altså litt mer i detalj etter hvert da, det er et fall i hvert fall, et fall fra en, la oss si, lykkelig tilstand til en tilstand som er preget av ulykke. When we think of the good constitution of the savages, at least of those whom we have not ruined with our spiritual slickers, and reflect that they are troubled with hardly any disorders, save wounds and old age, we are tempted to believe that in following the history of civil society, we shall be telling also that a human sickness. Ikke sant? Her kommer dette begrepet om den edle ville, da, som man snakket og begynte å snakke om i etterkant av Rousseau, da. The good constitution of the savages. I alle fall de som vi ikke har ødelagt med for eksempel brennevin. Det var sånne historier som begynte å flytte tilbake fra Amerika. Da, ikke sant? I hvert fall noen som beskrev det slik. Det er noe som Diderot også beskriver da, i tekstet som jeg kommer tilbake til. Så her ser vi også da, liksom, en sånn slags tendens til, skal vi si, en sånn type kritikk av europeernes behandling av de edle vilde. Da. Og det er også noe i høyeste grad mer enn på lenge, ikke sant, diskuterer nå for tiden da. Så det er mye av dagens debatter som på en måte kan føres tilbake til elementer hos Rousseau da. De her edle ville, they are hardly troubled with any disorders. De er friske, sunne, sterke, riktig nok så blir de eldre. Med alderdommen så kommer selvfølgelig sykdom og svakhet der også. Men vår egen sivilisasjon da, ikke sant, som vi da har brakt med oss til andre deler av verden, det er en sivilisasjon preget av human sickness.
en syk sivilisasjon, og denne sivilisasjonssykdommen har vi smittet andre med da. Det ikke helt fjernt fra hvordan en del tenker i dag. Rousseau var jo en av de første som måtte forsøke å tegne opp historien på denne måten her da. Diderot har jo også innslaget det i noe av det han skriver. Så det er her vi kan så måtte se spirende til en sånn type, skal vi si, la oss kalle det antivestlig tenkning i Vesten selv da. En sånn selvkritikk. For Rousseau var det ikke primært en kritikk av hvordan europæere hadde gått fram i andre deler av verden, men først og fremst så var det en kritikk av hans eget samfunn, altså hans egen samtid i Europa da. Så bruker han da liksom de edle ville som en slags kontrast, som også da liksom blir de som befolker naturtilstanden da, sånn som han konstruerer den. Så igjen da, forsøker han å forsterke dette bildet da, ved å referere til dyren, at dyren er alltid mest robust, ikke sant? Alltid sterkest, når det da kan leve slik de er skapt til i naturen, when they run wild in the forests. Det er alltid da sunnere enn når de er bred in the stall. By becoming domesticated. Ved å temme dyrene, they lose half these advantages. Ved å temme dyrenes naturlige krefter, så mister de sin naturlige energi og sunnhet. Da. Og sånn er det også med mennesket da. As he becomes sociable and a slave, he grows weak, timid and servile. His effeminate way of life totally enervates his strength and courage. Så her kommer det også en sånn kjønnsmetafor igjen. Jeg litt usikker på hva det franske ordet er her, det kan jeg sjekke til neste gang. Ettersom mennesken da etter hvert går over i en samfunnstilstand, ikke sant? Become sociable. Og det betyr også at man blir en slave, slave av hverandre. Altså, dette er ikke en referanse til slaveriet i egentlig forstand. Altså, når mennesket blir da et sosialt vesen, glir over i det sosiale i samfunnstilstand, så blir man også en slave av de andre, så å si. Og man blir svak og servil, og som sagt, altså, his effeminate way of life, den feminiserte livsstilen, da, ikke sant, gjør at man mister sin styrke da, og sitt mot. Så sånne kjønnede metaforer dukker jo stadig opp da, ikke sant? Både hos Rousseau og mange andre på den tiden. Akkurat der med å være slave til det sosiale, så er det jo nesten inne på det samme som Machiavelli snakker om med å være reven, er det ikke det? Altså man blir slave til å oppføre seg på en spesiell måte for å klare å fungere sosialt. Det kan godt si at Machiavelli beskriver dette maktspillet hvor man er nødt til å forstille seg og nødt til å fremstå som noe annet enn det man egentlig er, ikke sant? Og ikke utlevere sine tanker og ikke fremstå som eller ikke være autentisk da, og oppriktig. Så de beskriver på en måte hver sin side av dette syndefallet? Ja, men altså for Machiavelli er det ikke noe syndefall han problematiserer, ikke? Han må si at sånn er det bare. Men det finner en beskrivelse av det samme, akkurat det samme, det er helt riktig hos Rousseau. Det kommer han tilbake til litt lenger ned, han skriver mange steder, at det menneske i samfunnsstanden er helt sykelig opptatt av å fremstå som noe, av paretre i stedet for etre. Altså han bruker de franske termene der, altså paretre, det er da to pretend da, eller i hvert fall å fremstå som noe, mens etra, det er liksom å være noe, det er slik man egentlig er, væren mot det å synes og fremstå som noe da. Dette hykleriet da, ikke sant? Dette skuespilleriet som følger med det sosiale, at man hele tiden er opptatt av å fremstå på en spesiell måte overfor andre, og innhente ære og ulike typer av distinksjonsgevinster, ikke sant, i det sosiale maktspillet. Det er det som på en måte er den tilstanden i samfunnet som Rousseau mener er så ødeleggende. Da. Det er det som på en måte følger med sosialiseringen. Altså når mennesker går fra naturtilstanden, og man begynner å gå inn i samfunnet med hverandre, og man danner fellesskap, etter hvert så blir man så sykelig opptatt av de andres blikk, at man da liksom hele tiden er så opptatt av å fremstå på en spesifikk måte som gjør at man aldri kan leve autentisk, og det blir på en måte bare et spill og et hykleri, og man glemmer hvem man er, og menneskenaturen blir på en måte helt sånn borte i dette sosiale spillet da. Og det er jo helt parallelt, det er helt riktig det som du sier, Martin, helt parallelt med det egentlig Machiavelli beskriver. Altså Machiavelli bare beskriver og sier at han er nødvendig å forstille seg og drive med dette maktspillet, ikke minst for en fyrste, for å kunne holde på makten. Men for oss var det noe som gjennomsyrer hele det sosiale, og det er det som på en måte gjør oss fremmede for oss selv og vår egen natur. Da. Det er det som er ødeleggende ved samfunnstilstanden, først og fremst. Det er det han også etter hvert formulerer som overgangen fra amour de soi til amour propre, altså fra kjærligheten til seg selv, altså den egenskapen som består i dag, rett og slett bare vil opprettholde sin eksistens, da. Det ligger i vår natur. Men så utvikles den etter hvert til en sånn type egenkjærlighet, amour propre, da, som på en måte er det som oppstår i det sosiale, og som består i at man da
setter seg selv i sentrum hele tiden i det sosiale. Egoisme jo en term man begynner å bruke etter hvert også, da. Selvopptatthet. Så det noen sånne sosiale mekanismer som slår inn etter hvert, da. Når fellesskap oppstår, det egentlige fellesskap oppstår, mener du så, som veldig negative for menneskene. Som ødelegger oss moralsk, som ødelegger oss innenfra, som ødelegger sjelen, da. Det det som det store syndefallet, for det så. Og det han skriver for så vidt litt mer om etter hvert, når han liksom kommer over på selve overgangen til samfunnstilstanden, foreløpig så beskriver han da naturtilstanden, mennesken i naturtilstanden. La oss holde på litt til nå. Og her skriver han for så vidt noe som er spesifikt for mennesket, som ikke har med fornuften å gjøre, eller noe slikt, som så mange andre er opptatt av. Han sier det at «Nature lays her commands on every animal, and the brute obeys her voice. Men man receives the same impulsion, but at the same time knows himself at liberty to acquiesce or resist.» Mennesket har også de samme impulsene, samme behovene, altså samme naturlige impulsene og behovene som dyrene i veldig stor grad. Men det mennesket kan gjøre som dyrene ikke kan, det er rett og slett å foreta valg. Dyrene har jo dette her i form av instinkter, og de handler på instinkt. I alle fall sier også at vi kan rett og slett velge. Vi kan motstå impulser, ikke sant? Vi trenger ikke handle på impuls utifra liksom sånn umiddelbart begjær eller hva det måtte være. Og det der i menneskets frihet ligger, da. «And it's particularly in his consciousness of this liberty that the spirituality of his soul is displayed.» Det det som gjør oss forskjellig fra dyrene hittil, har han skrevet om hva som på en måte vi har til felles med dyrene, men det som gjør oss forskjellig fra dyrene er rett og slett denne evnen til å måtte forholde seg til impulsene på en annen måte, da. Og i dette så ligger en slags frihet, altså det viser vår spirituality, altså dette som viser spirituality og soul på denne måten, så får vi da et blikk for at mennesket er noe annet enn dyrene, og det er dette vi finner menneskets sjel, da. Den friheten som viser på denne måten her. Friheten vi har rett og slett til å kunne motstå eller velge å ikke motstå impulsene. For physics may explain in some measure the mechanism of the senses and the formation of ideas, but in the power of willing or rather of choosing and in the feeling of this power nothing is to be found but acts which are purely spiritual and wholly inexplicable by the laws of mechanism. Rent kroppslig så kan jo mange ting forklares, så rent mekanisk, da. The mechanism of the senses, altså sansene våre, er jo noe rent kroppslig, og gjennom våre sanser så får vi for så vidt også noen inntrykk og ideer. Men, og dette har jo på en måte med erkjennelsesteori å gjøre, som vi har snakket om før, men det er viljen her som en instans, ikke sant? The power of willing, som da kan nedfelle seg i å velge eller velge bort, og den makten, den styrken, den viljestyrken som vi føler at vi har i oss da. Dette er egentlig det sentrale i det menneskelige sjelslivet da. Så det her er det sentrale ligger. Dette er ikke noe som kan forklares sånn rent mekanisk. Altså er menneskets viljesliv på en måte, som her gir oss og vår frihet også, og som gjør at vi da på en måte likevel er noe annet enn dyr. Men altså det er ikke menneskets fornuft som gjør oss til spesielt vesen, det er menneskets vilje og evne til å dermed motstå impulser, til å måtte ikke bare handle på instinkt, da. Og dermed så åpner seg en slags frihetsrom i menneskets indre som dyren ikke har, rett og slett. Og dette gjør jo også at det da åpner seg noe annet for mennesket. Altså vår natur er ikke like fastlagt som hos dyrene. Dette er fordi vi har denne friheten da, til å kunne sant, handle på ulike måter, da. Ikke bare følger instinkter. Da følger det noe annet også, dette her som man kommer inn på her i neste avsnittet. «There is another very specific quality which distinguishes them», altså menneskene og dyrene, «and which will admit of no dispute. This is a faculty of self-improvement, which by the help of circumstances gradually develops all the rest of our faculties and is inherent in the species as in the individual. Whereas a brute is at the end of a few months all he will ever be during his whole life, and his species at the end of 1,000 years, exactly what it was the first year of that 1,000. Why is man alone liable to grow into dotard? Is it not because he returns in this to his primitive state, and that while the brute, which has acquired nothing and has therefore nothing to lose, still retains the force of instinct, man loses by age or accident all that his perfectibility had enabled him to gain falls by this means lower than the brutes themselves.
Ja, det en lang setning dette her, men det han sier her jo at faktisk dyrene, de utvikler seg ikke. Etter hvert dyr en medlem av en dyreart, og den dyrearten den uforandret og utvikler seg ikke over tid da. Med Darwin så kommer en litt annen historie, et lengre tidsperspektiv. Men menneske, hva med det? Jo, menneske kan utvikle seg både den ene og den andre veien. Og det jo fordi det ligger av oss utgangspunkt denne friheten som inne på sted da, i menneskenaturen. Det en slags åpenhet, noe som dyrene ikke har. Og det dette som da Rousseau kaller perfectibility. Altså han bruker den franske termen perfectibility, altså perfektibilitet, det jo ikke noe god norsk term, men altså det han mener at mennesket har en evne til å forsovet, det ligger i termen, forbedre seg, men termen slik som Rousseau bruker den, den indikerer ikke nødvendigvis, eller den innebærer ikke nødvendigvis en forbedring, den innebærer først og fremst at vi da måtte, er fleksible og kan endre oss i den ene eller den andre retningen. Det kan også gå den gale veien, og på mange måter så har den gått den gale veien, selv om det på noen områder har gått den rette. Det viser seg etter hvert at Rousseau, han er ganske sånn ambivalent i forhold til utviklingen da. Han innrømmer at det faktisk på noen punkter så har denne evnen til perfektibilitet faktisk ført oss i riktig retning, men på de fleste områder så har den ført oss i gal retning. Så det kan lett misforstås som en term som beskriver en utvikling i retning av en stadig bedre tilstand. Som man sier her, it would be melancholy where we forced to admit that this distinctive and almost unlimited faculty is the source of all human misfortunes. That it is this which in time draws man out of his original state in which he would have spent his days insensibly in peace and innocence. That it is this faculty which successfully producing in different ages his discoveries and his errors, his vices and his virtues makes him at length a tyrant of both over himself and over nature. Ikke sant? Det altså noe som på en måte produserer både vices and virtues, men likevel det negative som overveiende her da, ikke sant? Makes him at length a tyrant both over himself and over nature. Sånn som drar oss ut av oss selv. Så det er litt så pusset at han bruker akkurat den term perfektibilitet, men det gjør han altså, men vi må ikke misforstå den.